Lastbitas med en drage flat nå. Dette er helt igjen. 24 gods. Vær så god. Vi hadde begge svart press på. Da det regnet så gresset var pesto. Pesto var frisko. Sola var genetisk. På sete. Forsiktig og plukket han hesto. Hesto. Han svarte at han hadde fått seg ny jobb. Så bra betalt at lønnen må være typisk. Og han hadde fått et lån som var gunstig nok. Så de hadde kjøpt en coke og de pusset nok. Og de var heldig felles hele valla. Ingen hjemboere, beliggenheten sentral. Dama var bra, hun var avslappet av boma. Snart fire begge to barn og en kone. Høste, hoved, hode, flaksa. Tenkte både presset, rolig, snakka om kjærlighet og døde. Takk i flauke, svare med en øl. Hva gjør du nå? Jeg lurer på hva jeg skal svare. Hva gjør du nå? Hva har jeg gjort? Hva er lett? Hva gjør du nå? Jeg hadde mye større planer. Hva gjør du nå? Hva gjør du nå? Søndag, og det hans nye singel 24 gods. Handler visst, det visst litt sånn livserfaringer fra